President, jeg skal bare svare helt kort på representanten Lundteigens siste innlegg. Det er også flere som har bemerket at ikke de likte min beskrivelse av om det var forhistorisk eller gammeldags eller antikvert eller hva jeg sa, det husker jeg ikke nå, men det betyr er at vi må endre på forholdene i takt med utviklingen i samfunnet. Det er klassisk god høyrepolitikk. Forandre for å bevare, president. Det er sånn det fungerer. Og så vil jeg gjerne si til representanten Lundteigen, når han snakker om ikke å ha fokus på målet, litt vanskelig å forstå hva det er, men det er det han kaller for lønnsomhet i alle ledd. Men da er det rammebetingelsene for næringslivet som teller, president. Det er helt avgjørende viktig. Og i den tiden som representanten Lundteigens parti har sittet i regjering, så har kostnadsnivået i Norge økt med nær 60%. Det er selvsagt fordi vi har hatt anledning til å bevilge oss gode lønnsoppgjør. Høyre er ikke som talsmann for å redusere lønningen i dette landet, men jeg peker på at det er den aller største utfordringen. Det har skjedd i den perioden som representanten Lundteigen forhåpentligvis har hatt en viss innvirkning på politikken, med tanke på for eksempel kompenserende tiltak. Og kompenserende tiltak kan være så mangt. Det kan blant annet være skattemessige tiltak, som jeg forstår at en annen representant av Senterpartiet, nemlig statsråden, er svært opptatt av. Hvis de da kan snakke seg litt sammen, slik at også Lundteigen kan få en oppfatning om det, og være sterkere inn mot regjeringen når det gjelder gode, positive skattetiltak for industrien, så ville det være bra. Sammen med selvfølgelig å legge til rette for innovasjon, for å stimulere bedriftene til selv å komme med nye produkter, men vi må også tenke på at det er den eksisterende industrien skal overleve, og da har jeg vært inne på de tiltakene som er viktige. Jeg takker for en god støtte fra statsråden, og håper på en mulig fremtidig støtte fra representanten Lundteigen.